Jeg heter Gisle Kovli. Jeg er 64 år. I 2019, tror jeg det var, fikk jeg en diagnose med kronisk lymfatisk leukemi, KLL. Og når jeg sier at jeg tror det var i 2019, så var det nok fordi jeg i stor grad fortrengte det budskapet. Jeg har en klok og god fastlege. Hun er grundig, hun bekrefter meg som pasient, følger opp veldig fint. Og det var noen prøver og noen symptomer jeg hadde, blant annet litt sånn kraftløshet og noen blåmerker på kroppen og sånn, som gjorde at hun fattet mistanke. Fulgte meg opp i forhold til spesialisthelsetjenesten, sendte inn blodprøver, og etter hvert så måtte jeg også ta inn over meg det faktum at jeg hadde KLL, og det er såkalt ubehandlet. Det vil si at jeg får behandling hvis disse verdiene overstiger et visst nivå. Jeg er pasient på Kalnes og får bli tatt godt imot der av doktor Frøysand, hvor jeg er hver fjerde måned cirka og følger med på disse ulike verdiene. Først og fremst har min fastlege tatt seg tid, i hvert fall opplever jeg det. Sette av tid når vi snakker om så alvorlige ting, og hun har vært flink til å følge opp. Altså hun sender inn blodprøver, sjekker med sykehuset, drøfter med legene, kommer tilbake til meg, og vi snakker om hva som blir den veien videre. Det er et trygt for en pasient å oppleve, og at fastlegeordningen fungerer på den måten. Du skal ikke tro det blir så. Så det er noe av den grundigheten og det der med å følge opp. Det synes jeg er en opplevelse som jeg er veldig takknemlig for da. Så jeg synes fastlegeordningen er jo en fantastisk ordning som gjør at du har en lege som følger deg opp og kjenner deg og som du er trygg på. I hvert fall har det fungert veldig fint for mitt vedkommende.